Velkommen til Soldiers of Santa's Almost Boring Christmas Calendar, del 17. Og da har vi kommet til 17. desember, og da er det bare en uke igjen, altså 7 dager. Det er det, og siden det bare uke igjen, Mathilda, så har jeg en idé her nå, for å få det enda mer koselig. Hva med middag, nissedame? Her, ja. Men for å få det enda mer koselig. Hva med en liten nissemann? Sånn. Kom igjen, ble litt mer selskap her. Ja, jeg synes jo det greit å ha de fram når du nærmest gjør det, liksom. Vi liker jo pynt, og vi har pynta sånn over hele leiligheten, både min og din, liksom. Og utenfor har vi sånne lys, glorete lys over hele bygningen med regnstyr og julenisser og snømenn og alt mulig. Og det blinker overalt. Ja, alt mulig. Her bruker mange mye av lønnen vår, hele året går vi egentlig til jula. Vi legger av cirka halvparten hver måned til julefeiringa. Så den er påkosta. Ja, ja. Så ingen som skal ta jula fra oss, det er helt sikkert. Nei, men vi kan jo bare kjøre på videre med svar på spørsmålet i går, for folk vil jo vette hva det er, så de kan kanskje vinne, se om de har vinnet et poeng i dag. Ja, og dagens svar på gårsdagens spørsmål. Spørsmålet var jo, hva bestiller en kannibal på McDonald's? Og det er, hva bestiller en barnemeny? Rett og slett. Det var det ikke. Og da kan vi ta dagens historie, slash vits. Dette handler om en liten gutt da, som hadde i ukesvis sittet og bedt til Gud da, om at han kunne fått 1000 kroner. Så han ba hver kveld og hver morgen, ba, og det skjedde jo ingenting. Så tenkte han at han skulle sende et brev til Gud da. Så han skrev en brev da, og så skrev han til adressa Gud, Oslo. Og han puttet det i postkassa, puttet på frimerket og det var sendt, og postverket, eller posten da, syntes det var veldig morsomt, så de sendte det til Erna Solberg da. Og Erna Solberg fikk brevet og leste det, og hun lo godt av det her, og hun ble litt charmert da, når det var adressert til henne, og hun fikk det, og det var adressert til Gud. Så hun ga brevet til Siv Jensen, finansministeren, og ba henne vise henne brevet, og ba henne ta og sende gutten 1000 kroner. Men Siv Jensen da, hun synes at kanskje 1000 kroner for en liten gutt, det er litt for mye. Så det får holde med 100, så hun sendte bare 100. Og etter litt, noen dager etterpå, så fikk gutten brevet, og der fikk han 100 kroner. Og han var jo kjempeglad, og han bestemte seg å skrive takkebrev. Takk kjære Gud for pengene jeg fikk, men jeg så forresten at du hadde sendt det via regjeringen, og de drittsekkene trakk 90% i skatt. Men så nærmer regjeringen og Stortinget og... Ja, ja, ja. De suger og stommer i skatter, ja. Ja, og betaler i hureva, så ja. Sitter ikke med dritt selv. Så vi gitt deg råd til julefeiringa, men heldigvis har vi lagt av penger, så det går nok bra. Vil jeg sikkert gjøre. Ja. Men skal vi ta dagens, eller du ta dagens spørsmål da? Dagens spørsmål for at dere skal ha sjanse til å vinne litt skattefrie penger. 666 kroner faktisk på julaften. Det er, hva er forskjellen mellom en kone... Og en jobb. Hva er forskjellen mellom en kone og en jobb? Så du vet forskjellen på det, så bare skriv i kommentarfeltet under her. Og så kan du vinne penger på julaften. Men da får vi bare fortsette juleforberedelsen her som vi pleier, liksom. Ja, det må vi, Tommy. Vi må videre. Ja, det begynner å haste her nå. Gjør det. Men vi ses igjen i morgen. Det gjør vi. Så ha det bra. Ha det bra.